Hei, og velkommen til Lensson. Jeg skal nå vise deg hvor enkelt det er å bestille linser fra hjemmesiden vår. Se her. Du begynner med å finne den lins du vil bestille. Her til venstre ser du de forskjellige kategoriene våre. Klikk på kategorien din. Du ser nå en liste med de produkter som inngår i kategorien. Husk å alltid bestille den linse som du har fått anbefalt og anpasset av optiker. Du kan også finne linsen din gjennom å klikke her. Da får du opp en liste på alle linsene våre i alfabetisk rekkefølge. Nå kan du finne linsen din i denne listen. Når du har funnet linsen din, klikker du på kjøp. Her kan du velge antall esker som du vil bestille, og styrken på linsen din. Husk at det er stor forskjell på pluss og minus. Hvis du er usikker på hva du skal fylle i, kan du klikke på denne blå linken. Når du er ferdig, så kan du klikke på «Legg i handlevognen». Du er nå kommet til handlevognen og kan se hele bestillingen din. Hvis du vil legge til flere produkter, klikker du på noen av kategoriene til venstre. Produktene i handlevognen lagres alltid. Når du er ferdig med å velge produkter, skal du fylle i kundeinformasjon. Det er veldig viktig at alt blir helt rett, og at du er folkeregistrert på den adresse du oppgir. Hvis du ikke er det, må du angi en Care-Off-adresse. Du skal nå velge betalingsmåte. De to betalingsmåter vi tilbyr er kortbetaling eller fakturabetaling. Velg det som passer deg best. Når du har dobbeltsjekket bestillingen din og alt er korrekt, bekrefter du bestillingen din gjennom å klikke her. Hvis du har spørsmål eller lignende, er du alltid velkommen til å kontakte kundeservice via telefon, chat eller mail. Vi hjelper deg gjerne videre. Vi håper at filmen har hjulpet deg i bestillingen din, og hvis du fortsatt har spørsmål, kan du kontakte kundeservice.